God morgen. Det er seriøst ikke så god plass til å vlogge i den bilen her som det var. Var i den andre. Ruta kom for litt tidligere. Ja. Men det gjør jo ikke noe. Jeg og Guro har funnet drømmekamera. Yes. Og det er på tilbud på Elkjøp fram til nyttårsaften, som liksom er 2 dager. Men det koster i stedet for noe... For jeg vet at prisen går fra alt mellom normalt 4 000 til 6 000. Og nå koster det liksom 3 000 eller 2 900. Og det er så utrolig fint. Ja, det er det. Jeg så det at Kristina hadde kjøpt... kjøpt seg det kamera, og tydeligvis så tar det veldig bra bilder i tillegg, men det, du kan filme på det, og så er det sånn flip screen ting, så du ser hva du filmer. Jeg er ganske sikker på at Gabby brukte et sånt kamera som det her til vlogging en periode. Men det... Hvis ikke hun gjør det fortsatt, nå vet jeg vet ikke hva hun bruker nå, jeg, for å være ærlig. Det står jo gjerne under videoen hennes. Ja. Men du trenger jo ikke å tenke på å redigere videoen som vi filmet i går. Neida. For den kan jo jeg ta i morgen, for den skal jo ikke utføre på nyttårsaften. Neida. Regner eller hva skjer nå? Nei. Jeg får det til å prøve. Jeg ser at du har vanndråper på... Ja, det er for at det var jo fullt av is. Jeg måtte skrape i dag. Ah. Det var 2 varmerader som måtte jeg skrape, men det har vært kaldt i natt. Nå er det liksom 4 varmegrader ute. Ja. Så, jo hei. It makes sense, it makes sense. Nei. Vi må også si at jeg ble veldig trist når jeg våknet til morgendag og leste at Debbie Reynolds var død. Debbie Reynolds spilte i favorittfilmen min, en av favorittfilmene. Nei, ikke Harry Potter, men Singin' in the Rain. Jeg er veldig glad i den filmen, jeg har sett den utallige ganger, og en av favorittmusicalene mine noen gang. Og hun var liksom siste i gjengen da, som fortsatt levde, og nå gjør hun ikke det lenger. Og det er veldig trist. Pluss at det er jo veldig spesielt, fordi at datteren hennes er jo Carrie Fisher, som spilte Princess Leia i de første Star Wars-filmene. Og hun døde dagen før. Så... Jeg sier som alle andre, tusen takk 2016, nå holder det. Ja, hva var det du fortalte meg i går, at noen har satt opp en GoFundPage for å redde, for å beskytte Betty White? Ja. Fra 2016, det er alt for skummelt at det er så mange som dør nå, så nå har de satt opp en sånn GoFundMe-kampanje-ting, hvor hun liksom, to protect Betty White, så jeg bare... Ja. Altså, det er jo ikke noe spøk med, men jeg synes det var morsomt, ja. Ja, det synes jeg ikke jeg var. Det var... altså, 2016 har tatt mye folk. Men jeg vet ikke helt om det nødvendigvis er 2016s skyld. Nei. Det er nok mer tilfeldigheter, men det skal jo være greit å bikke over nå på lørdagen da, så kanskje vi kan senke skuldrene og puste deg litt ut. Så kan vi begynne å skylle på 2017 i stedet. Hvis noen har et tips om hvordan vi får slettet den her, for det her er Halloween, det ene Halloween-kostyme jeg gjorde, og vi får ikke til sletten. For sånn som jeg har slettet den andre nå, ikke sant? Så gjør jeg sånn. Fortsett. Går ikke bort. Så den må bare være der, og vi skjønner ikke hvorfor. Så hvis noen har Mac og vet hvordan man fikser det, så si gjerne ifra. Så skal vi se. Det var ikke den. Det er vel favorittene mine, tenker jeg, ja. Import. Sånn, der er man klar til å begynne. Jeg rakk det jeg skulle. Woop, woop. Neida. Eller, jo, men jeg har ikke rekt alt, for jeg er ikke ferdig enda. Men jeg har... Sorry, men jeg driver og får en passover på Mac'en. Jeg har filmet favorittvideoen min nå.
Yay. Så nå må jeg bare redigere den, sånn at vi kan laste opp den mens jeg er på jobb. Fordi den skal ut i morgen, sammen med Pia sin. Hun regner jeg med at filmer sin i kveld. Det er månedsslutt, og det er tid for enda en favorittvideo. Jeg synes jeg filmer dem hele tiden. Men det gjør vi ikke. Det er ikke så lett å gjøre dette med en hånd, altså. Skal vi se. Upsi. Hva skulle jeg si? Jo, jeg skal på kino i kveld, sammen med mamma og Petter. Og vi skal se på Star Wars! Yay! Det blir veldig spesielt å se på Star Wars nå, med tanke på oss. Med tanke på at hun som spilte Princess Leia døde for 2 dager siden. Hun er jo ikke med i den filmen her, selvfølgelig. Men likevel, det blir veldig spesielt. Men jeg gleder meg masse til å se den filmen, for Diego Luna, som... Det er det han heter. Tror jeg det er det han heter. Han spilte jo i Dirty Dancing 2. Og jeg vet at det er kanskje ikke en film som mange likte, men jeg likte den fordi, mest fordi jeg likte han veldig godt. Så han spiller den filmen her, så det blir veldig morsomt. Pluss at jeg har jo, etter den siste Star Wars-filmen, så har jeg blitt skikkelig fan. Jeg har enda ikke fått sett. Jeg har veldig lyst til å se alle i riktig rekkefølge og se alle sammen, for det har jeg ikke. Jeg har ikke sett de 3 første filmene som på en måte ble filmet for lenge siden. De har jeg ikke sett. Så det er jo, og det er jo teknisk 4, 5 og 6. Så jeg har veldig lyst til å ta en sånn maraton en gang og se alle sammen i riktig rekkefølge, for å si det sånn da. Så det må jeg få gjort. Men nå skal jeg redigere favorittene mine, og så skal jeg se om jeg rekker å redigere den videoen som skal ut til lørdagen også, for det hadde jo vært veldig kjekt om jeg fikk gjort det. Men vi får se hva jeg rekker, for jeg har... Jeg har 1,5 time før jeg må kjøre til jobben. Så det går bra. Da er det tid for jobbing. Jeg fikk nesten gjort det jeg skulle. Jeg fikk redigert begge videoene. Jeg fikk bare ikke kjørt igjennom Movie Maker. Så de var ikke helt klare til å bli lastet opp. Så det har jeg ikke fått gjort. Men de er redigert. Og det er jo bra. Så nå bare sitter jeg i bilen utenfor jobben. Jeg vet det er rart. Er det ikke det? Jeg pleier alltid, hvis jeg kommer litt tidlig enn det jeg sa, så pleier jeg alltid å sitte i bilen og vente. Jeg vet ikke hvorfor jeg ikke bare går inn, men jeg pleier alltid å sitte i bilen og vente. Det er egentlig litt deilig det, å få sånn 2 minutter med stillhet og bare være seg selv, liksom sånn, rett før man begynner på jobb. Eller er det bare meg? Kanskje det er jeg som er rar. Jeg føler at det er evigheter siden jeg gikk med håret ned på jobb. Jeg har blitt litt sånn hektet på å ha det i hestehalet. Jeg har tatt meg en strikk, så kan godt hende at jeg ender opp i hestehalet i løpet av jobbvakta. Men ja, ja. Og så etter jobben så blir det heftig, skjønner du. Fordi at jeg er ferdig på jobb 7. Da forhåpentligvis så kommer Pia bort hit med en gang hun er ferdig. Fordi hun er ferdig 6. Sånn at hun er her 7. Og så må jeg hjem, skifte, ta med baggen min, og så ut igjen. Og så skal jeg være i byen 7:30. For jeg, Petter og mamma, vi skal spise pizza før kinoen. Så en halvtime på å få hjem Pia, skifte, ta med tingene mine, og så dra går igjen. Og komme seg ned til byen. Kan bli litt sånn, litt hektisk, men det gjør ikke noe. Det går bra. Egentlig skulle jeg filme favorittene mine i dag, men det kan jeg bare si noe om en gang. Skjer ikke. Jeg er så utrolig sliten fra jobben i dag, og jeg tror ikke jeg er sånn 100% i form, men jeg merker at jeg begynner å få vondt i halsen og sånn, men det har jeg bare ikke muligheten til nå, i det hele tatt, så det skjer ikke. Men derfor så orker jeg ikke å bare tanken på å skulle begynne å filme video nå, det orker jeg, nei, orker ikke. Kan jeg si orker ikke en gang til? Jo, det kan jeg orker ikke. Jeg har nettopp sittet også... Og ventet, for jeg var ferdig litt før Guro på jobb i dag. Så jeg sitter ute i bilen og ventet på. Noe som jeg merket at kanskje ikke var det mest geniale tingene å gjøre. For jeg holdt jo på å fryse her til slutt. Men hun kom akkurat i det jeg begynte å fryse, så kom hun da. Så det var ikke noe sånn krise sånn sett. Men man skal passe på så man ikke fryser. En annen ting jeg vil si er at pass på at dere bruker refleks. Jeg har kjøpt meg... Nye reflekser, det er sånn der som du kan ta rundt armen på en måte.
Egentlig så har jeg lyst på sånn refleksvest, men de er ganske dyre, så jeg har på en måte ikke tatt meg råd til å kjøpe det, for jeg må ha en ganske stor en, men altså, det er helt utrolig hvor vanskelig det er å se folk når de ikke bruker refleks. Så vær så snill, folkens, bruk refleks hver gang dere skal ut. Ha det i jakka eller veska eller noe sånt noe, og ta det så fort dere skal ut. Bare, selv om det er bare å gå en liten strekning, så ha på dere refleks, for det er så utrolig viktig, for dette dere syns ikke. Og det er, nei, dere må ta det ansvaret for deres egen skyld, og for sjåførene sin skyld også, sånn at de ser dere. Nå skal jeg finne ut noe middag. Det er seriøst ikke noe jeg har lyst til akkurat nå, for å si det sånn. Jeg lurer faktisk på, men jeg skal bare pent sette meg ned igjen, og så ta og så finne ut noe middag etterpå. For jeg tror ikke jeg gidder å gjøre det nå, jeg skal ha noe å drikke da. Men middag, det tar vi litt senere. Klokka er tross alt bare 7. Sesong 2 av Scorpion ligger på Netflix! Yay! Jeg hadde ikke fått med at de hadde lagt ut sesong 2, men den hadde blitt lagt ut for 2 uker siden. Nei, 1 uke siden var det. Så nå ligger begge sesongene her. Moro! I think I know what I'm doing today. Altså, jeg har den sesongen her på DVD, for jeg kjøpte meg jo i London. Men det gjør jo ikke noe, sier en gang til. Skal vi se? Jeg kan jo vise dere hvilke episoder jeg synes er bra. For jeg har sett alle. Første episoden i sesong 2 er veldig fin. Og skal vi se, jeg må finne. Skal vi se. Nå har jeg på følelsen at jeg hoppet over noen. Ja, episode 4 er veldig bra. Og så har vi... Denne episoden er veldig bra, episode 6. Akkurat den her husker jeg faktisk. Ja, for det er dobbelt episode det. 6 og 7 er dobbelt episode tydeligvis. Det husker ikke jeg. Crazy Train er seriøst en av de beste episodene av en serie jeg noen gang har sett. Det er spesielt en scene i denne episoden som er filmet på en så genial måte at jeg og Guro så episoden, vi bare wow, begge to liksom. Skal vi se hvilken andre episoder. Den episoden, episode 11, det var juleepisoden. Nei, det er ikke juleepisoden, men den er veldig, veldig fin. Og litt... Tårene kommer, for å si det sånn. Den episoden er bra, nummer 14. Noe som passer bra for 14 er yndlingstallet mitt. Skal vi se... Også veldig bra. Den også er veldig bra. Og 25 er veldig bra. Jeg satt faktisk og vurderte om jeg skulle gå og legge meg. Klokka er liksom 8, men jeg må vente på vaska selvfølgelig. Men nå kan det hende det blir en episode eller 2 av Scorpion før jeg legger meg. Jeg må opp 7:15 i morgen. Så det blir ikke noe sene kvelden i dag, for å si det sånn. Natta, folkens. Nå har jeg sett på et par episoder av Scorpion, og da er det på tide å gå og legge seg. Jeg er veldig trøtt. Vi ses i morgen, og så får dere ha en flott dag. Mwah!